Kruttsterk kaffe, ser du. Det tingen, det. Da bruker jeg bestandig litt krutt. Ja, jeg synes ikke han var ordentlig kruttsterk nok, og ikke har jeg mer krutt heller. Men det finnes jo andre måter å få kruttsterk kaffe på. Dynamitt i tingen, ser du. Ja. La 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 la. Ja. Da har vi en liten sak der, da. Da tenker jeg det skal bli kruttsterk kaffe. Skal vi se om jeg må bare ha den litt lenger nedi der. Ja, vi prøver der. Det ble jo ikke kruttsterk denne kaffen, gent. Dammann Prisilla, har du vært borte av lufttrykket? Nei, men se der jeg jammen fikk av verpegutt før jeg drog av gårde. Det var vel det siste egget dette, Prisilla. Ja, det er med vemod jeg skriver 22 her da. Ja, sånn kan det gå her i verden.